Ja, da ønsker jeg deg velkommen til denne sendingen. Mitt navn er Ivar Helmersen. Jeg skal ta deg med inn i et studie av det profetiske ord. Vi har i noen sendinger nå sett på det som har med bortrykkelsen, at det var en hemmelighet, og at den ble først betrodd for Paulus, og at vi finner den omtalt i 1. Tessalonike brev kapittel 4, og i 1. Korinther brev kapittel 15. Men så har vi også sett på det at jeg mener da, utifra Bibelen, at bortrykkelsen vil skje før den antikristelige trengselstid. Og jeg sa at jeg tror den vil skje en ukjent tid før, og at det ikke er gitt oss noe tegn som forteller oss når bortrykkelsen skal skje. Bortrykkelsen var noe som de troende skulle leve i en forventning. Det er vårt salige håp, det er det håpet som vi er gjenfødt til, det er et levende håp. Men når jeg har nevnt det at vi skal bort før trengselen, og at trengselen har med det gjenoppståtte romerriket å gjøre, EU i vår tid, og at ut av romerriket så vil det oppstå 10 konger, og ut av de 10 kongene så vil det oppstå annen konge, som da er antikrist. Og han vil da inngå en pakt med Israel. Og den pakten er på 7 år. Men bortrykkelsen vil skje en ukjent tid før den tiden begynner. Vel, da skal vi se litt på det som har med trengselen å gjøre. Det er ikke noe lyst og fint bilde. Nei, det er en veldig spesiell tid, men det er viet mye tid, eller mye plass i Bibelen nettopp til den. La oss gå inn og så se på noen av de stedene. Da vil jeg begynne med hva Jesus sier i Matteus 24, og da skal jeg lese, ja, vi kunne ha lest flere ting her som kanskje har vært på sin plass, men la oss bare for korthetens skyld, siden vi skal ha med flere avsnitt fra flere steder i Bibelen, og det kunne være lurt for deg å ha et papirlapp hvis du hadde mulighet til det, og notere ned de skriftstedene. De kommer jo på skjermen her, men allikevel, det kan være greit å slå det opp og så lese sammenhengen hvor det står, for det er veldig viktig. Men vers 21 i Matteus 24, for da skal det bli en trengsel så stor som det ikke har vært fra verdens begynnelse til nå, og heller ikke mer skal bli. Og dersom ikke de dager ble forkortet, da vil intet kjød bli frelst. Men for de utvalgte skyld skal de dager bli forkortet. Så vi forstår, dette er en helt spesiell tid. Nå er det slik at det med den Herrens dag, som da er en benevnelse. Du vet, når det gjelder menigheten, så er det Jesu Kristi dag. Kristi dag, som er et begrep som dekker det, som har med menighetens bortrykkelse og de ting å gjøre. Men når vi snakker om trengselen, den store trengselen, det er jo, Bibelen sier jo at Guds menighet må gå inn i Guds rike gjennom mange trengsler, så det er en annen side, men trengselen, den store trengselen, den siste 7-årsperioden, antikristperioden, den omtales også med et begrep som er Herrens dag. Og det finner vi mange steder i det Nye Testamentet, men også dette med en trengsel så stor finner vi uttalt av Daniel og også av Joel. Og nå skal vi gå til Daniel og se hva han sier. Og du skal legge merke til at han skriver om den det samme som Jesus da skrev, eller sa. Og da må vi gå til Daniel 12. Daniel er jo en interessant bok. For å forstå åpenbaringsboken og endetiden, så er det en stor fordel og kanskje også en nødvendighet at man kjenner til Daniels bok. Så det kunne vi ha tatt i en annen sending og sett litt på Daniel,
og da kanskje spesielt på de profetier som man snakker om verdensrikene, om Israels tider, 490 år som tilmålt Israel, og hvor nå vi i denne sendingen berører den siste syvårsperioden av de 490 år som ble skåret ut, og som ble tildelt Israel, og som sånne, og de forskjellige ting da nevnes der i Daniel 9, som profetnøkkelen, og som vi bare da er så vidt innom. Men det vi skal ha med oss fra Daniel nå, det i Daniel 12, og det jeg går inn i vers 1 der. Og da står det, på den tid skal Mikael stå fram, den store fyrsten som verner om ditt folks barn, altså om Daniel sitt folks barn, om jødene. Det skal komme en trengselstid, står det videre, som det ikke har vært fra den dag noen folkeslag ble til, og til den tid. Men på den tid skal alle de av ditt folk, altså jødefolket, bli frelst som finnes oppskrevet i boken. Så går vi til Joel. Joels bok er også en interessant bok. Det er flere avsnitt i Joels bok som enda er uoppfylte ting. Og der nevnes for eksempel dette uttrykket Herrens dag, nevnes da fem ganger i Joel. Og nå skal jeg bare lese det første gangen den står, og den siste stedet hvor det står. Og vi forstår at det er knyttet til den perioden som Jesus kaller for den store trengselen. Vi går til Joel. Og jeg leser da ifra Joel, ifra det første kapitlet og vers 15, hvor det står så alvorlig. Ved oss, for en dag, for nær er Herrens dag, den kommer med ødeleggelse fra den allmektige. Så går vi til det siste stedet. Det er vers 19 i den samme bok i Joel. Skare på skare samle seg i avgjørelsens dal. For nær er Herrens dag i ødeleggelsens dal. Ikke sant? Det er noen veldige betegnelser og en trengselstid som det ikke har vært fra jordens skapelse og til nå, og som heller ikke skal komme mer etter det. Vi kan stille oss et spørsmål. Hva er hensikten med denne trengselstiden? Nå kommer det et ord for meg fra Jeremias. Det må vi gå til Jeremias. Jeg lurer på om det kan være kapittel 30. Det er interessant, når Guds ord kommer til det slik, så blir det liksom litt spesielt. Skal vi se, Jeremias 30, vers 7, tror jeg det står. Nå skal vi se om vi kan finne det. Og det stemmer. Vers 7. Og vi må ha det med i denne sammenheng. Ved. Stor er den dag. Det er ingen som den. En trengselstid er det for Jakob. Men, så står det så triumferende fint, men han skal bli frelst fra den. Som vi nå har sett ifra Matteus 24, ifra Joel og ifra Daniel, og pluss her i Jeremias, så snakkes det om en trengsel. Og trengselen er ikke for menigheten. Nå kunne vi ha lest ifra 2. Tessalonikerbrev, kapittel 5. Og vi har jo vært innom det i en annen sending fra Åpenbaringen 3.10. At han skal fri oss fra den prøvelsestund som kommer for å prøve dem som bor på jorden. I 2. Tessalonikerbrev så leser du om Herrens dag, og at den blir sammenlignet med mørket, og det er i sannhet en mørk tid. La meg nevne det at når det gjelder dette med trengselstiden, så er trengselstiden den verste tid for verden. Men det er også den verste tid for Israel. For verden leser vi i
Jesajas 24, 3 og 6 der. 24 i Jesajas, og så 3 og 6. Det er noen veldige uttrykk som sies her som forteller oss hvor enorm den grusom denne trengselen er. Tømmes, står det der, vers 3. Ja, tømmes skal jorden, og plyndres, ja, plyndres, for Herren har talt dette ordet. Og vi skulle også ta og lese vers, ja, vi kan lese til og med vers 6. Jorden er vanhelliget under dem som bor på den. Legg merke til det ordet bor på den. Det omtales de ufrelste. Vi bor jo her også, men ikke i den forstand at vi har slått oss til her. For de har krenket lovene, overtrådt budene, brutt den evige pakt. Derfor fortærer forbannelse jorden, og de som bor på den må bære sin skyld. Derfor brenner de som bor på jorden, og det blir bare få mennesker igjen. En trengsel så stor. Så det er altså en trengsel for verden, men det er også en trengsel for Israels folket. Og da leser jeg fra Jesajas 10. Jesajas 10 tar for seg akkurat det der. Skal vi se. Og da leser vi bare, kanskje, ja, vi får se. Vi leser i alle fall til å begynne med vers 20 der. Jesajas kapittel 10, vers 20. På den tid skal Israels rest, de som er sluppet unna av Jakobs hus, ikke mer bli ved å stole på ham som slo det, men de skal for trofast stole på Herren Israels hellige. Ja, det står mer talende i denne teksten, så vi fortsetter å lese i Jesajas kapittel 10, og jeg fortsetter i vers 11. Der står det slik, eller unnskyld, vers 21. En rest skal omvende seg, en rest av Jakob, til den veldige Gud. For om ditt folk Israel er som havets sand, skal bare en rest av det omvende seg. Tilintetgjørelse er fast besluttet, en flom av rettferdighet. Veldig uttrykk som brukes her. Dette ordet, for tilintetgjørelse, og fast besluttet dom, fullbyrder Herren Herren, herskarenes Gud over hele jorden. Derfor sier Herren Herren, herskarenes Gud, du mitt folk som bor i Sion, frykt ikke for Assur, når han slår deg med kjeppen, og løfter sin stav over deg, slik som han gjorde i Egypt. Bare en liten stund. Så er min harme til henne, og min vrede vender seg til å ødelegge dem. Ja, vi kunne ha lest flere sånne uttrykk, men jeg la merke til at det er ordet tilintetgjørelse. Det ordet tilintetgjørelse virker jo veldig brutalt, men en full ødeleggelse er det også oversatt med andre steder, eller av andre oversettelser. Vel, så vi ser at det er en trengselstid for Israel, og en trengselstid for verden. Når vi har snakket om dette med en verdensregjering, og at det skal komme 10 land ut av Romer, eller det gjenoppståtte Romerriket, ut av EU, så ut av de 10 skal det komme en, som er antikrist, så kunne det ha vært interessant å tatt med her nå.